Ta den blå, Mathias, den blå! Bein opp for den blå! Kom igjen, da! Kom! Mathias, gå helt i toppen! Heia! Heia! Hvis du går litt til siden, venstre side! Sånn, ja! Flott! Der klarer du! Bra, Mathias! Supert! Yeah! Bare hold deg fast i en av de, så kommer du opp. Gå til siden, Mathia. Kom igjen. Litt lenger til venstre side, og snart på toppen. Sånn, ja. Kom, ja. Det er bra. Ja. Ja.